Ja, velkommen tilbake til Chatterball, hvor vi chatter ball og gratulerer med dagen. Folkens, alle har bursdag i dag, 17. mai, let's go. Ja, Adrian, dette Kasper, Norge, dette Mikael. Norge, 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 Norge. Bursdag, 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 bursdag. Gratulerer med dagen til Tørris, som han hører på, for han har faktisk bursdag i dag. Det er kult. Det er en vik på skole med, og gratulerer til... En annen jeg sender som heter Fredrik, som også faktisk har bursdag i dag. Det er en humordag å ha bursdag på. Det er morsomt. Er det den dårligste, eller er julaften verre? Julaften er verre. Nei, 17. mai er verre. Er det det? Jeg synes 17. mai er verre. Men da får alle andre gaver. Du færker jul, da, Mix. Ja, før... Ok, greit. I dag så skal vi først og fremst prate om Eliteserien, tenker vi. Vi var på Rosenborg mot KFUM. 16. mai er jo fotballens nasjonaldag. Det er verdens nasjonaldag. Nei, Norges nasjonaldag i dag. Og så 16. er fotballens nasjonaldag. Men før vi hopper i gang med å prate om kampen vi var på, så er jeg nødt til å si veldig en like video og abonner på kanalen dersom du er på YouTube. Og hvis du er på en ad-plattform, så vil gjerne følg sett på automatiske nedlastninger. Og hvor mange stjerner skal folk gi denne episoden? Mix. Dere må gi denne episoden 5 stjerner, fordi vi... Jeg kom jo akkurat, vi hoppet av flyet for halvannen time siden. Yes. 5 stjerner, vær så snill. Virkelig. Det er gøy, for at jeg er trøtt, men dere har reist opp og ned til Trondheim i dag, og nå... Ja. Hverdag, 12:30, 17. mai. Jeg glemmer dagen, 17. mai. Så spiller vi en podcasten. Ja, og jeg sov nøyaktig, basically, 2 timer den natten, altså forrige natt. Så jeg sov 2 timer, og så har vi reist i 18 timer, basically, og filmet og sånn. Og så nå er vi på podcast, så dette blir en... Dette er den siste lille energien vi har for dagen. Vi skal skvise den nå. Du kan passe ut. Ja, sjokkerende. Jeg er stolt av dere, gutta. Så det blir kanskje ikke den lengste podden vi har laget, men du har ting å gjøre. Du har pølser å spise og is å få i deg. Så det går fint. Hvis det er lov å si. Rosenborg mot KFUM. Fy faen, så dårlig Rosenborg var. Det er det som er liksom hovedtingen vi må starte med. Rosenborg var ass. De var kjempedårlige i denne matchen her. Det er ikke noe hyggeligere måte å si det på enn det. Vi trenger ikke å være noe hyggelig, fordi alle på stadion var helt rasende forbanna og syntes det var dritt. Så derfor kan vi si at... Satt bak meg. Han satt ved siden av, som jeg etterpå hoppet ned med deg, Mix, satt ved siden av en fyr, og han tog han, hele seksjonen var sånn, hva er det han her driver med? Men han sa frekt. Han bare ropte alt det. Og det er på en måte sånn, jeg vil ikke kritisere det, for han sa liksom bare sånn... Han sa ikke noen slemme ting. Han var bare sånn her... Eller på dommeren... Dommeren gikk en riktig avgjørelse. Enten så var det ikke frispark mot Rosenborg, eller så var det frispark til Rosenborg, og det burde vært kort og sånne ting. Men... nei, det var den dårligste kampen. Jeg og Dermix hadde en diskusjon etter kampen om Rosenborg hadde en sjanse. Hvor mitt svar var nei. Du mente at det var noen halvsjanser. Altså, de hadde noen gode innlegg fra venstre... inn i 16, men enten så var det ikke på plass der de burde ha vært, eller så var det ikke kliniske nok for å ha mål. Og det tredje selvfølgelig er at Koffa forsvarte seg utrolig bra, som de gjorde hele kampen. Ja, Rosenborg hadde 0,4 XG i den kampen her, og jeg tipper det er nok bortimot det laveste det jeg har hatt på Lerkendal i en seriekamp ever. Jeg kan ikke se for meg at jeg har hatt så veldig mye lavere enn det, altså. Men som du sier, Mix, Koffa forsvarer seg kjempebra. Du sammenlignet det med Conte. Når jeg så på dem, så tenkte jeg bare, det her er jo konteball. Når de først kom på konteringen, så går det fort, og så er de dødelig effektive foran kassa. Han, Nosa Dahl, glimrende assist og glimrende scoring. Han er kjempebra. Han er en kjempekamp. Vange på Koffa som hadde kjempebra kamp. Og, det var noe du også snakket om, det er litt sånn annerledes om hvordan de spilte i fjor når de rykket opp, men perfekt sånn, og adaptere seg til ok, vi er ikke det beste laget lenger, vi kommer til å måtte ligge med bakpå og få mest mulig ut av troppen da, og spillerne, og mulighetene, altså sånn hvis du går gjennom budsjett og penger og det, på ingen måte skal Rosenborg bli vasket av Koffa på den måten på Lerkendal, på stoppa Lerkendal. Men de hadde ikke lagt en smål sjans, altså hele kampen. Beste sjansen var Broholm fra 25 meter.
Ja, og, når keeperen tar den på kassa, og så blir det corner. Det var selvmålet, ja. Det var det jeg skulle si. Men det var på ekte vasking, og tenk å reise 5 år tilbake i tid, og si det til noen, at Koffa skal vaske RBK på Lerkendal 16. mai. I Eliteserien. Ja. Du hadde blitt der, ledd av, rett i ansiktet. Og det er vel over på tabellen nå, ikke? Jep, de er på sånn 5. plass, 4. plass, Koffa. Ja, og Rosenborg på 8. og Koffa på 5. Det er helt sinnssykt. Det er helt vilt. Jeg er veldig imponert over han Møsgård, det er en OE, det er alltid vanskelig å vite hvor man skal si det, altså treneren til Koffa. For en mann, det lukter nok jobber for han i fremtiden, rundt omkring. Han virker som en veldig, veldig fotballsmart fyr. Det klippet som TV2 reproduserte også etterpå, hvor han står og snakker i garderoben og sånne ting, og det både være sånn, det virker som at alle spillerne liker han skikkelig godt. At han klarer, han fremstår utrolig likeable. Og ja. Nei, han kjempe gameplan. Og så var det liksom sånn, jeg koser meg litt med hvor shithouse etter hvert KFM var, for liksom å være KFM. Så var det skikkelig det, var det han nummer 5, han er det Akinyemi. Ja, han hadde, hvor han la seg ned med krampe, og jeg gikk 5 på, jeg tenkte at det her, det så ut som en seriøs krampe, liksom. Eller strekk, han holdt seg liksom, til akillesen, sånn at han røket akilles, liksom. Og måtte ha på seg medisinsk apparat, og måtte hjelpe seg av, og, på sånn, og så måtte han halte, og i sekundet begge føttene var utenfor, dette er ikke en overdrivelse, i sekundet begge føttene var forbi mållinja, full jogg og tilbake, for å måtte gå rundt linja for å komme seg inn på banen. Da, og folk, var, og bokstavlig talt, sånn, ok, jeg klarer. Det var... og så sekundet, dommeren snudde seg mot han din, så var han sånn, ah! Ja, jeg klarer det. Folk ble helt rasende, men jeg måtte bare le som en nøytral supporter der, som ikke var noe hisset opp eller noe sånt, som er jo det dritgøy når folk gjør det, eller det er liksom så teit. Ja, Mikael fikk da et totalt latterkrampe. Ja, det var jo gøy. Men det var lettest, det var dritmorsomt. Men det var, en ting jeg fant at han filmet det, men det var hvor kjapt han snudde. Ikke sant? Det var den... Jeg er oppriktig, jeg tenkte at okay, han, sesongen hans er ferdig, karrieren hans over, og så er det bare sånn, nei, jeg skal inn og spille. Ja. En annen spiller jeg synes var veldig god for Koffa var Hickson, ute til venstre på venstre vingerbekk der. Han er veldig god på å utnytte rom og finne hvor han kan ha plass av seg selv i en kamp som dette. Men over til Rosenborg. Det blir jo litt sånn antiklimatisk da med all den build-upen som er rundt en 16. mai-kamp. Og så er den mannen som på en måte kanskje skriker mest 16. mai i norsk fotball. Tolk det hvordan du vil. Ole Sæter, han var av med en skade tidlig der. Det ble jo liksom, det ble litt antiklimatisk for Rosenborg. Var det første han hadde ett berøring i løpet av kampen? Jeg begynte å snakke med de som senere i kampen begynte å kjefte, hvor det var sånn, enten så har han noe gjemt etter en problem som han allerede har, eller så har han bare ikke varmet opp i det hele tatt. Det var jo det, og så du sa ett spark på ballen, og så får du strekk. På ekte, da, en ballberøring ifølge fotball. Ja, det var det, ja. Ja, på ekte. Det var en gang han slo. Ja. Og da er det jo, hvordan som sagt, det er enten så har jeg bare det medisinske apparatet i Rosenborg ikke vært i nærheten av å være på jobb, ikke sant? Og bare sånn, ikke ignorerer ting og blar seg lure av hva spilleren sier. Eller så har du bare ikke blitt så distrahert av russen på tribunen, at du bare klarer ikke å varme opp. Fordi, men det, det må være en av de to. Du sa det mer direkte, jeg sa du kan tolke det hvordan du vil når jeg sa det, jeg sa det mer direkte. Men jeg tviler ikke. Jeg tviler ikke på øynene hans ble dratt. Han er typen. Du dro det litt lenger nå enn jeg gjorde. Det var du som åpnet for det. En spiller jeg syns på det Rosenborg-laget der, som bare er så jævla dårlig. Jeg kan ikke huske å ha sett han gjøre noe bra hele min. Det er Jaden Nelson. Jeg syns han er så ass. Han gjør aldri noe på... Han kan løpe fort. Det kan han. Han kan løpe fort. Det er mer enn deg og meg kan, du og jeg kan ha det da. Ja da, så... for all del. Men jeg føler aldri han har noen... Og det stopper forskjellen. Han er jævlig god til å få gule kort. Det er sant. Men jeg føler aldri han har noe positiv effekt på kampen. Jeg synes liksom han bare er frustrerende å se på, fordi han gir meg aldri noen ting. Han er kanskje den spilleren jeg misliker
mest aktivt akkurat nå, mer enn Jacob Murphy. Litt av en plass å ta. Ja, Jaden Nelson bare er, han bare er dårlig, liksom, og det er irriterende. Men, la oss skryte der hvor skryt, han fortjener skryt, og det er at han burde ikke fått rødt kort i den kampen her. Og nei, da, det er forbedring fra forrige kamp. Det, veldig, han, det må vi skryte av. Ok? Man må ta det positive man får. Ja. Men er det noen positiver ved Rosenborg? Har vi noen vi vil gi skryt? Broholm ser fortsatt eit ut, liksom. Han hadde en par gode involveringer. Det er ikke så veldig lenge siden jeg kritiserte Selnes litt, men jeg synes at i den kampen her så er han kanskje en som framstår helt ok sammenlignet med de andre. Han er liksom en veldig god passning. Han skapte jo mange gode øyeblikk som bare ikke ble utnyttet. Han slo i mellomtiden Sunne flere ganger, spilte gjennom Preira flere ganger, men som sagt, han gjorde noe med ball. Ja, med ball var han veldig passasjer. Apropos rødt kort, jeg har sett en reprise av en takling han hadde ganske sent i kampen nede ved hjørneflagget. Det kunne vært rødt kort. Det kunne vært rødt kort, så synes jeg. Så da kanskje han slapp unna der, liksom. Ja. Nei, en annen mann som hadde en skrøkkende kamp, Henriksen hadde en skrekkelig kamp. Han vet ikke, men heller ikke har sett spillet bra i Rosenborg, tror jeg. Han har spilt ice, på en måte, men siden han kom tilbake. Med den baggen han har for, og på en måte... Han tjener mer enn alle i koffa. Han er ikke så gammel, om han gjør. Alle i koffa. Mm. Så det er sånn, igjen, det var noe du sa før kampen, Mix. Altså sånn, de mange fra de koffa har jobbet sine. Yeah. Ja. Det er ikke... Det er, de lever ikke av fotballen 100%. Det tviler jeg sterkt på at noen av dem gjør. Det er ingen i Rosenborg nypa. Han har ikke sånn en avisrunde på siden, liksom. Alle de tjener bags. De tjener nok, altså, tror jeg, i koffa. Man må jo være en profesjonell klubb, liksom, så de tjener jo penger, liksom. Men, men sammenlignet med Markus Henriksen. Ja. Nei, i hvert fall... Det går i borgertog i dag i Trondheim, og ser hva stemningen er. Ja, i hvert fall, Rosenborg er utrolig skuffende, og det opprettholder jo den statistikken om at hjemmelaget stort sett gjør det dårlig når vi er og ser på, så beklager. Brann er det eneste som er virkelig motbevisst enn de var dominante. Brann var gode. Ja, og så Molde kanskje da. I Europakampene så var Molde og Glimt gode, men det gikk jo ikke deres vei til slutt. En kamp jeg har bare sett på høydepunktene av nå i ettertid, er en av de statistisk sykeste kampene ever. Sarpsborg mot HamKam, som ender 7-1 til bortelaget. HamKam vinner 7-1 til bortelaget. Dere hørte ikke feil. 7-1. Når det popper opp på skjermen der på Lerkendal, så popper det opp resultatene i de andre kampene, så lurte jeg på, er det skrivefeil her? Men det som gjør dette sykt, er at 7-1, Sarpsborg har 1,93 i XG, og HamKam har 1,60. Tenk å score 7 mål fra 1,60 i XG, det er helt sinnssykt. Men det var liksom... Alt bare gikk inn. Ja, det var det. Alt gikk inn. Og jeg vet ikke om keeperen til Sarpsborg, han Ilic, hadde en eneste redning. Ja, en redning hadde han i løpet av kampen. Kunne det være. Nei, det var alt fløy inn, rett og slett, og for et resultat av HamKam. Helt crazy å bare dra opp det baklommet, bare sånn, ok, la oss spille. Første seier for sesongen er en 7-1. Aldri sett en kamp som er mer sånn, bare sånn i flytsonen. Det var liksom innlegg gikk inn i mål. Det var alt gikk i veien til HamKam, og ingenting gikk i veien til Sarpsborg. Altså, HamKam også hadde både klarert ballen fra linja, og Sarpsborg traff kryssstanga og sånn. Men bare HamKam bare vikte inn. Totalt kollaps i forsvar flere ganger hos Sarpsborg. Og bare sånn... litt flaks av HamKam. Ja. Du har ikke så lav XG og bare litt flaks. Men, herregud, for en kamp, største seieren HamKam har hatt i øverste nivå noen gang, og det går på 16. mai, en sånn de ikke har begynt på neste kamp. Det er crazy. Det er crazy. Så gratulerer til alle fra Hamar. En annen positiv ting for Sarpsborg-fansa, de fikk i hvert fall gratis buss opp. Til sin egen stadion. Nei, hvilke... Nå mikser jeg blandet. Never mind. Hvorfor skulle du fått gratis buss til...
Jeg er blanda. Miksa det opp. En annen kamp. Det er jo trademarked. Det er det. En annen kamp som ga et stort resultat var Bodø-Glimt mot Tromsø. Det er sent, du har unnskyldt. Som Glimt vant 4-0. Men dette var jo som forventet. Jeg har en kompis fra Tromsø som sa sånn, jeg tror ikke det blir så stygt resultat. Jeg tror Tromsø kan få noe. Men det ble det altså ikke. Det første målet til Grønbæk. Det første målet til Grønbæk. Klasse. Kommer seg gjennom der og en god avslutning. Det var klasse. Grønbæk er et annet beist. Ikke at han har liksom vært enkelt. Han altså, klarer å posisjonere seg før skuddeblikket. Det får liksom til å tenke som hvorfor gjør ikke alle spillere det. Men det er bare faktisk skikkelig vanskelig. Og det å kunne flytte kroppen mens du løper i stor fart for å legge det helt riktig, det ser jo kjempeenkelt ut. Men de beste i noe får det til å se lett ut. Og det er det Grønbæk gjør med Eliteserien. Ja, toppskårer nå, 6 mål. Og ikke Bjørlo fortsatt Det er delt. Men Bjørlo har én straffe, så derfor er Grønbæk nummer én. Det er sånn de differensierer på denne siden jeg ser på nå, i hvert fall. Men Grønbæk har liksom ikke vært på sitt beste i hver eneste kamp den sesongen. Han har ikke liksom dominert hele tiden, men han har likevel klart å score 6 mål, så jeg mener ikke å klage, altså. Men han er liksom ikke alltid dominant, men han er det her. Og Kasper Høeg skårer også. Det tenker jeg er en veldig positiv ting for Glimt, at han er godt i gang også. Hvis han skårer så mye mål som han er, han 4 nå. Hvis han skårer, tredje, fortsetter å score, jeg tror det var fjerde. Hvis han fortsetter å score i det tempo, så er det veldig fint for dem å ha den spissen der. Han har sinnssykt goals per minute, da. Har han ikke? Siste gang jeg så her, 1,46. Sinnssykt. Altså mål per kamp? Ja, per 90. Mål per 90. Ja. 1,46. Det burde falle snart. Ja, jeg må pumpe de nordene opp, ass. Det der er rookie numbers. Skal det være noe Pellegrino match som du får opp? Ja, sant. Og så synes jeg det siste målet Glimt skårer her også, som Jens Petter Hauge setter inn, det synes jeg også er veldig pent, for de vinner ballen basically på sin egen dørlinje, eller veldig lavt i banen, og så spiller de seg opp hele veien. Det var flott. Både Glimt er jammen meg gode. Da satt jeg ved siden av Mix, og så var det 3-0, og så fikk jeg varsel sånn, at Jens Petter Hauge kom inn, og så var det sånn, det er nå han kommer inn, og så tok det 2 minutter, og så hadde han skåret. Nei, de er dumme gode. De er dumme gode. Dumt dominante. Har dere noen kamp dere vil gå til neste nå, eller det var de tre jeg hadde mest lyst til å prate om. Har dere noen dere vil gå videre til? Det kan jo gå til en gjennomgang, da. Det var jo overraskende. Det var mange overraskende resultater. Fredrikstad fortsetter å imponere. Ja, Fredrikstad vinner 4-1 hjemme mot Strømsgodset. Helt fantastisk. Og det jeg sa sist om at de har plukket nok poeng til å være safe allerede, det er bare blir mer 10 mer, poeng til, og så er de safe, basically. Ja, basically. Ja, mindre. Virkelig. Og Bjørlo skårer igjen. Hva faen? Kommer ikke han der fra Rosenborg, eller tar jeg helt feil? Ja, stemmer det. Fy faen. Men Rosenborg har de beste spillerne, de bare klarer ikke å vise det selv. Så både de må sende ut, og så tar sånn forresten. Han her er god. Strømsgodset har falt litt på tabellen, Kasper, etter du mente at du hadde fått bevis på at din Strømsgodset-backing var verdt det. Jeg er 2 poeng av 5, og jeg tror jeg skal få dem, så la oss se. La oss roe ned. Du kan også være så fleks på når de får seg under. Samme det. Viking Lillestrøm. Et øyeblikk. Aga skårte for Fredrikstad. Fy faen, han kunne Rosenborg trengt. Ja, definitivt. Et annet stort resultat, Viking mot Lillestrøm i Stavanger. Lillestrøm vinner 4-1. Lillestrøm som har vært ganske skuffende så langt den sesongen, vil mange si, inkludert meg. Men tar 4-1-seieren her, og det er et kjipt resultat for Viking å tape denne på hjemmebane. Absolutt, dette er en kamp de burde vunnet, i hvert fall hvis de har medaljeønsker, som jeg tror de har. Jeg tror de har lyst til å utfordre på den tredjeplassen, men det har ikke startet så bra, men det er fortsatt jevnt rundt der, da. Men altså, nå er det Fredrikstad, og de må ta inn først, før de kan begynne å snakke med Brann og Molde.
Så nei, nå er det kanskje mer sånn Europa man vil tenke, men det er fortsatt tidlig av sesongen. Det er ikke at man avskriver med den andre. Det er, de som vil begynne å stresse nå er jo, selv om de vant forrige kamp, er jo Tromsø. De har 4 poeng opp bare for å komme ut av nedrykkskampen. Det er den største luka nå som vi ser på tabellen, bortsett fra på første. Det er det. Eller topp 2. Ja. De resterende kampene har ikke jeg så veldig mye å si om. Molde Odd 4-0 til om Molde. Brann Sandefjord 2-1 og Haugesund KBK 1-0. Dines minst engasjerende 16. mai-kamp, kanskje Haugesund mot KBK. Litt interessant da at Haugesund vinner rett etter at de ble kvitt treneren sin, var det ikke? Ja, det er sant, det er sant, det er sant. Så det er litt imponerende. Ja. Spennende å se hvem som tar over der. Og så er det verdt å nevne Vålerenga taper mot Kongsvinger på Intility på 16. mai-kampen sin der. Det så ut som det var ordentlig liv og innsats fra Vålerenga-supporterne, som ikke blir repaid med noe fra Kongsvinger. Jeg gjorde ikke det for at Vålerenga tapte, men da kom jeg på at Start slo Egersund 4-3. Så Stert. Nå Ålesund på bunnen av tabellen, så det er sykt. Egersund holder det til langhoppa. Jesus. Back to back nedrykk. Egersund for øvrig startet sesongen imponerende bra. For det er første tapet deres det her. 14. Første tapet deres i dag. Det er stort. Og jeg nevnte det på starten av sesongen i spådommen, at jeg tenkte de kan overraske. Men det er bare flaks hvis den hitter. Kjære at Moss, de også vant. Ja, og ditt lokale lag Mix Kjelsås slo Vålerenga 2. Overlegent. Ja. Var det alt fra norsk fotball for i dag, eller? Ja, tenker jeg det. Gratulerer til alle som... Må jo starte med det, når det er 17. mai. Ja, virkelig. 17. mai var deres... FC Oslo, tidenes feteste klubb, kanskje. Vant de 2-1 over Oppsal. Du kan, ikke si det med, du kan ikke si det med spørsmålet, Steinix. Det er den eneste 2-1, som... Jo, jeg husker det. Jeg husker det. Jeg vet ikke hvorfor jeg satte spørsmålstegn på det. Men du kan ha 2-1. Her er noen informasjon til dere. Vet dere hva som skjer? Det er ikke... Jeg vet ikke. Jeg tviler på meg selv i et halvt sekund. Og så kommer jeg på... Det er ikke... Står i det. Ingen kommer faktasjekke det. Hva er det, apropos Norge og 17. mai, hva er deres favoritt 17. mai-sang? Min favoritt 17. mai-sang er... mellom Bakkar og Berg. Ok, Mix, hva er din? Har vi samme? Jeg tror vi har samme. 17. mai. Han er 17. mai. Han på Stovner, det er en klassiker. Mellom Bakkar og Berg ut ved havet. Ja. I England så har det også blitt spilt fotball, og en kamp som basically har avgjort hvordan sesongen kommer til å gå var Tottenham mot Manchester City. Ikke 100%? Basically. Men basically. City vant 2-0 og har nå en 2-poengs luke og bare $1 målforskjell på Arsenal på toppen av tabellen. Og det som jo ble avgjort er at Tottenham misser ut på Champions League og ender på en et best femteplass. Tror City. Folk på at de tappte med vilje? At tappte med vilje? Nei. Jeg føler du virkelig da kan det ikke være en topp. Ja. Men altså sånn Ange Postecoglou ble dritpist som han burde på, og snakket om sånn at han føler at han har lært ting om klubben siste 40 timene. Og det var en weird quote å ha i en pressekonferanse. For å gi litt kontekst til hva Kasper sier, det var bare litt sånn ut av ingenting. Så var det jo liksom veldig mye prat om at Tottenham hadde lyst til å tape denne kampen for at ikke Arsenal skulle vinne serien. Dette er fra supporterne, selvfølgelig. Og så var det mange supportere som feiret. Og veldig mange som hadde på seg en lyseblå bortedrakt de hadde for noen år siden. Interessant tidspunkt å ha på akkurat den drakta. Og så var det jo liksom feiring og sånn når City skårte. Men altså,
jeg kan skjønne perspektivet for en Tottenham-supporter å tenke at man ikke vil at erkerivalen sin skal vinne, men at the end of the day, så uansett om Tottenham ville vinne eller tape, så hadde de mest sannsynlig tapt liksom det mot Manchester City, så det er liksom, det spiller egentlig ingen rolle hva man ville. Jeg tror at ønsket om å få Champions League i den klubben her er større, eller i hvert fall for Ange Postecoglou, var jo stort. Ja. Og spør om at klubben kanskje ikke, eller fans ikke blir sjef, var en ting, men... Og det Ange sa, som Kasper refererte til i stad, var at han føler at ting er satt i et nytt lys for han, og at han har liksom sett ting han ikke var klar over ved klubben, og da antar man jo at han refererer til at klubben ikke har den vinnermentaliteten man helst vil ha. Det er jo liksom the history of the Tottenham. Hadde sagt om at de kanskje hadde vært nice og tappet den kappen. Men han som er manager, spesifikk ut og var at de skulle vinne. Ja, men Erling Haaland skårer to mål her. Han skårer en klassisk Haaland-scoring, en tap-in, og så skårer han straffe helt på slutten. Og da sa han i intervjuet med Viaplay at han var, var det pissnervøs, var det det han sa? Dritnervøs, han sa noe sånt. Tror jeg på det? Jeg tror på det. Akkurat denne gangen her tror jeg på det. Men så først at han var skikkelig sliten, at han ikke tenkte noe at han var skikkelig sliten, og så etterpå, etter å si at jeg tenkte ikke noe som helst, så sa han, jeg var pissnervøs. Og det er, man, er det noe man tenker på, eller er det noe man føler på at man er nervøs? Det var veldig filosofisk. Ja, kanskje han ikke tenkte det. Men det var... Hvis man føler noe, så tenker man jo... Hvis man føler noe, så tenker man det jo. Altså, man føler noe, man føler seg nervøs, og så påvirker det mindsetet ditt når du skal ta den straffen. Så det er litt begge deler. Ja, det var for en skikkelig bra straffe. Så man merker ikke om man var nervøs. 10 av 10 eller, straffe. Om man ikke tenkte det. Absolutt. Mm. Så City går inn med en stor fordel i siste serierunde. Vi nevnte at Tottenham misser ut på Champions League, og det er fordi Aston Villa har sikret seg det. Siden sist vi spilte inn, så har Aston Villa spilt mot Liverpool den til 3-3, men det er såpass lenge siden at vi trenger ikke å prate om den kampen. Men bare United tar på for... mandager, vi tar det opp neste gang. Liverpool spiller uavgjort. Det er ikke så viktig å ta det opp neste episode. Nei, hva vil du si? Skikkelig bra jobb av Aston Villa. Utrolig bra sesong. Skulle du ikke si noe om kampen? Også? Nei, det var ikke, jeg bryr meg ikke. Jeg ville bare poengtere at du sa ikke tenkt å gjøre det. Nei, Watkins, play of the season. Ja, ikke for å spoile awards-episoden vår, men det kan fort hende. Han er min årets spiller, altså. Det skal ikke legge skjul på det. Men Aston Villa i Champions League for første gang siden det begynte å hete Champions League. De var i Europa-cupen back in the day, men nå er de i Champions League. Stort for dem, økonomisk fantastisk. Og så får vi se da, når det blir Sida som et fjerde lag neste sesong, om de klarer å gjøre noe ut av det. Det er utrolig stort for klubben, og det ser vi på en måte for veldig mange fra Newcastle i år. Da. Og det på å få dra på de store stadionene i seg selv, som på å bli banket ut, er, sånn, er stort. Da. Så jeg tror det blir lettere og vanskeligere for dem med det nye systemet. Kanskje litt vanskeligere faktisk, hvordan det er sida. Men nei, jeg tror det kommer til å bli skikkelig. Du har sagt kjempemange ganger, Kasper, når jeg sier det jeg ikke liker med det nye Champions League-systemet er at det er vanskeligere for de mindre lagene å komme seg videre. Så har du sagt, nei, det spiller ingen rolle, det spiller ingen rolle. Jeg tror ikke det er, jeg tror det er like stor sjanse for å kunne komme. Jeg tror ok, jeg tar tilbake. Det er mye lettere for Aston Villa å komme videre nå med det nye systemet. Manchester United, hvilke lag man trekker. Det er jo alt det du går på. Du kan liksom få lett Europa-ligvinnere, eller ikke så sikkert første sida. Eller du kan få mye vanskelige ting. Det er sånn som en vanlig gruppespiller. Ja. Men da er det bare ett lag du må komme over, eller to lag du må komme over. Men de må bare over, komme seg over 12 lag, så kommer de til playoff. Det er sånn som ikke kommer topp 12 eller 8 eller hva det er. Kommer seg over 8 lag. Det er ganske mange som får lov til å spille den playoff-kampen. Og da må du uansett vinne mot stor lag. Uansett om det er. Så, jeg har fortsatt mulighet. Jeg tror det. Heia. Apropos lag i Champions League, eller lag som skuffet i Champions League, Manchester United og Newcastle 3-2 i den kampen der, som gjør at de er likt på poeng going into the last round, sant? Yes. Men 24 i forskjell på målforskjell.
Er det fortsatt minus småforskjell på United? Minus tre på Manchester United fortsatt. Det er sjukt. Det er morsomt. Men 3-2-seier her, Kasper. Hva er din main takeaway fra United? At det er kanskje noe av det beste angrepet vårt, i hvert fall, har spilt hele sesongen. Jeg synes de spilte kjempebra. Og da, når man, som jeg snakket om etter forrige gang på, når man spilte øvert, eller tappte mot Arsenal, jo, man spiller så bra, da føler man mer ser, og uten de skadene, bla, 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 så hadde det kanskje blitt enda bedre. Men, nei, jeg synes det var god. Diallo har vært kjempegod siste gang kampene kom inn. Dette er mest kampene jeg har sett Amrabat spille i United-trøya. Magno var kjempegod. Til og med Høylund kom inn på slutten og skårte skikkelig bra mål. Nei, ukjent følelse altså fra sesongen, og plutselig bare sånn, jeg er fornøyd med kampen, hva er det her for noe? Hæ? Ja, hva er det for noe? Jeg er enig, jeg synes United var gode, fint å se, men kanskje på Uniteds vegne altså, men kanskje dumt på Uniteds vegne, at man tenker sånn, å, Ten Hag er bra likevel, og så ender han opp med å bli, det er dumt, og hvis et sånt flex-tape-resultat, altså sånn tape man putter over et leaking waterpipe, hvis man tenker at et flex-tape-seier gjør at man bør beholde manageren, så er jo det litt dumt da. Man ser jo på det som helhet. Litt mange, jeg vet ikke helt, jeg tror jeg er imot det, men jeg har sett veldig mange som har blitt veldig pro-beholde Amrabat fast etter den kampen her. Eller for han har spilt litt bedre siste, og det er litt sånn, men aldersprofil, og hvor mye han egentlig har spilt dårlig, og altså sånn, ikke noen garanti for å bli bedre. Du kan tro det, men jeg likte det som et midlertidig lån, og selv det funket ikke så bra. Så jeg, de penger jeg kan få til å beholde, ass. Kjøp en eller annen yngre kule spiller eller noe sånt til prosjektet vi nå bygger. Vi kommer ikke til å vinne serien neste år, uansett. Anthony Gordon Mix, your guy, han har blitt koblet veldig mye til Liverpool i det siste. Jeg aner ikke hvorfor, jeg tror ikke han går til å dra, fordi han gjør det jo dritbra i Newcastle. Han har jo sånn 10 mål til assist, eller kanskje han fikk 11 mål til assist nå, og han har jo skårt mot, eller har sånn 7 målpoeng mot topp 6 klubben. Det er helt sinnssykt. Jeg ser ikke for meg at det er verdt det for han å dra til Liverpool, spesielt når Liverpool har Nunes, Diaz, Gakpo, Jota, ja, som kan spille ut på venstre siden. Det handler vel om at Newcastle må selge for å følge økonomiske regler. Det er vel der disse tingene oppstår. De finner sikkert en løsning da. Få solgt noen andre. Men, tviler litt på at det blir Gordon. Det blir vel fort enten Bruno G, Isak. Det blir Bruno. Det synes Gordon. Jeg. Det blir Bruno. Hvordan han liksom har fremstått og vært sånn, og han har sett lei seg. Liksom. Jeg bare synes det ser ut som at Bruno allerede vet at han skal dra. Ja, det virker mer sånn. Men det er både Liverpool med Gordon eller Arsenal med Isak hadde vært syke signeringer. Ja, jeg er ikke enig. Jeg synes Anthony Gordon for 100 millioner pund er en veldig uinteressant signering. Hva synes du det? Ja, 60 er mye penger. Kult. 60 er kult, 100 ikke det helt tatt. Ja, men det er alle koster. Er du litt hvis Anthony engelsk, koster 70, så koster Gordon også 70. Ja, men det er dumt å bruke... Hva jeg sa vet, Anthony, det var ikke en riktig spiller, men... Jeg men sier bare at... Det er alltid bare sånn, den på en stor gang forrige... Altså når Caicedo og Rice går for en viss pengene, så sier bare, du bare... Ok, same. Samme. Litt under. 130 for Bruno G. Ja, det er jo sånn det fungerer. Det er... Ja, alt går til helvete. Apropos Caicedo, Chelsea spilte borte mot Brighton Mix, en 2-1-seier. Yes! Og jeg fikk ikke sett første gang, så det blir fra andre gang. Når vi fikk på Nkunku, og vi hadde Jackson på banen, vi hadde Cole Palmer, Madueke på banen, fy faen, det var gøy å se på, ass. Akkurat nå, å være Chelsea-supporter, er jævlig bra, for vi er jævlig gode. Caicedo, jeg kan ikke tro at jeg var respektløs mot han. Fy faen, for en spiller der. Nå som han har fått gode omstendigheter rundt seg. Briljerer. Ja, det var skikkelig bra å få den seieren der. En kunke nå som han fikk spille mye.
next level klasse overfor Mudryk. Det er angrepet vårt når vi har Nkunku, Cole Palmer spiller samtidig. Fy faen, det kommer til å gå så hardt. Det kommer til å gå så hardt. Det eneste som ikke kommer til å gå hardt er å se Reece James på benken eller i tribunen mer enn på banen. Fordi det er det, den taklingen han hadde var det var pinlig. Det var utrolig pinlig. Ja, 5 starter, 2 direkte røde kort. Det er imponerende det, altså. Ja, virkelig. Det er insane. Når både din største kritikk som spiller er at du er for litt tilgjengelig, altså kampen du er tilgjengelig, så får du røde kort, er jo på en måte to verste egenskapene. Og det er det viktigste. Du må være tilgjengelig. Ja, tilgjengelighet er den viktigste ferdigheten, som de sier på engelsk. Fy fader. Nei, det var skrekkelig å se, altså. Siden det er altså andre direkte. Jeg liker at du sier, forresten, at du endelig har fått Caicedo i riktig miljø, hvor han passer. Og det er jo da selvfølgelig uten Enzo Fernandes ved siden av han. Men det er kjempebra. Kjempebra miljø for han. Kjempebra miljø for han. Han får det beste ut av seg. Jeg vil bare si om Reece James at siden han, det er hans andre direkte røde kort, så betyr det at han får 4 kampers garanti. 4 kamper. 4. Ja, de første 3. De 3 første neste sesong. Det er, snakkes i september, Reece James. Ja. Ja, og da er han sikkert blitt skadet inn da. Og så er Brighton. James Milner har signert ny kontrakt for neste sesong også med Brighton. 20 år som toppspiller, er det det blir? 02-03 var vel hans første profesjonelle sesong. Helt vanvittig. Han begynner å nærme seg den der. Nesten like lenge som vi har levd. Ja, det er helt vilt. Det er helt vilt. Vi har aldri sett på en Premier League-sesong hvor James Milner ikke har figurert. Tenk på det. Det er imponerende. Ja, ingen har sett på en Premier League-sesong hvor han var ung og lovende. Vi har bare sett på han etablert. Husker han knapt nok fra Aston Villa på en måte. Det er Manchester City som er den første versjonen jeg husker godt. Virkelig, når han har spilt ut på kanten der. Åh, fy faen. Det er helt vilt. I Italia har det vært cupfinale. Juventus vant mot Atalanta. Gratulerer, Vlahovic skårer det avgjørende målet. Kunne ha fått en til. Men Juventus er ikke noe god ass. Men det er trofé. Jeg hadde noen snakket om det forrige gang. Nå er trofé, så kan vi gi dem litt kredd. Trofé i en så dårlig sesong er en positiv ting. Det er sant, veldig sant. Arlegro var jo helt fra seg når de fikk trofé. Det var jo, han skal jo ikke være trener for dem neste år. Men det betyder mye for dem. Men er ikke det litt rart, for jeg har både hørt liksom sånn at de nesten har bekreftet med andre trenere, men de, har de sparket Allegri? Har de ikke fått det? Jeg tror ikke de har annonsert det sånn offisielt fra Juventus, men han var jo helt fra seg når han fikk trofé. De gjør jo ikke det i Juventus. De sparker ikke folk midt i sesongen og sånn. De holder det. Det er ikke noe de gjør, liksom. Det er hvor mye sånn, for det hele sesongen så har vi bare hørt rykter om det signert han her, han trener her og ditt natten, så hei. Og så, til å ikke sparke treneren sin, så har jeg aldri sett så mye trenerrykter. Nei, men det er bare ikke offisielt. Men noe som var offisielt, og nå ser ut til å ha blitt snudd på, er Thomas Torkel, som tydeligvis skal bli i Bayern München allikevel. For en latterlig situasjon, hele den greia der. Du kan ikke 2 ganger på rad sparke en trener og så angre. Back to back. Det er helt vilt. Er det årets største klubb-L? Jeg tror det. Det er så stor L. Og Bayern München. Alt med den Nagelsmann og Torkel har vært en L. En enorm L. Men tenk, altså, hvorfor skal Tuchel ha lyst til å bli? Er egentlig spørsmålet. Han får en bra jobb etterpå. Ja. Ikke sant? Han får en eller annen grei jobb. Og det er litt sånn, det er som en sånn ungdomsskolegreie, hvor liksom sånn, jeg har ikke lyst til å være kjæresten din lenger, så vi slår opp, og så går til alle de andre jentene i klassen og spør, har du lyst til å kjøre kjæresten min, og så ingen sier ja, og så kommer tilbake og sånn, du kan godt være kjæresten likevel. Det er det der. Og da må man stå opp for seg selv, som en sterk, independent dame Torkel er, og si nei, det vet jeg ikke. Jeg kan offisielt bekrefte, dersom noen skulle lure, at dette har ikke Kasper personlig erfaring med. Dette er ikke en historie han har opplevd da han gikk på ungdomsskolen. Det kan jeg bekrefte. Bro got fact-checked IRL. Men har jeg feil? Det er jo ikke den situasjonen som skjedde. Det var en god samling. Jeg ville bare ikke at folk skulle tro du var en player da du gikk på ungdomsskolen. Nei, det var ikke.
Men jeg føler det er en god måte å avslutte denne episoden på. Jeg holder på å sovne. Dette ble en litt rolig, litt kort, litt avslappet episode. Men det var fint å få ut noe allikevel. Hvis folk driver og pynter seg på 17. mai, så har de noe å høre på. Mm. Masse, håper du får enten får en fin dag eller har hatt en fin dag. Jeg håper at hangoveren vår ikke blir så ille. Jeg håper at du ikke drikker hvis du ikke er gammel nok. Og jeg håper at tog, at det blir gøy å gå i tog. Jeg håper pølsen smaker godt. Jeg skal holde kjeft. Og med det så tenker jeg vi sier tusen takk for at dere har hørt og eller sett på denne episoden. Hvis dere er på YouTube, vil gjerne like videoen, abonner på kanalen. Og hvis dere er på nederplattformen, vil gjerne følge. Sett på automatiske nedlastninger. Og hvor mange stjerner vi skal de, Mix? 5 stjerner for 17. mai-episode. Let's go, 17. mai, dobbelt V in the chat. Og så tenker jeg vi bare sier takk for i dag. Chattes! God avslutning!